at jeg synes det er fantastisk at de bringer nasjonalskatter ut til folk, ut der kunsten er laget, og at det betyr veldig mye for oss som bor her i Midt-Telemark. I dag har Nasjonalmuseet vist Erik Wernskiolds berømte maleri En bondebegravelse her i Nes kirke ved Gvarv. Erik Wernskiold ble jo opptatt av å skildre mennesker og natur hjemme i Norge, og kommer til Gvarv i 1883 og blir veldig opptatt av stedet. Den kyrkja her var jo, det er jo freskomalerier, altså malerier på våt murpuss, middelaldermaleri inne i koret her. Så riksantikvar Harry Fett, som var den første riksantikvar i Norge, han hadde jo dette som sitt store prosjekt. Altså han sammenlignet koret her med Nordens Sixtinske kapell. Så det er jo et smykkeskrin, den her kyrkja, som vi har all grunn til å være veldig glad i og stolt av. Det er jo stas at det blir en sånn, man kan kanskje ikke kalle det folkefest, men det er i hvert fall mange som møter opp og stiller opp. Så det er veldig, veldig stas. Så at det er både bilde og litt folkedans, og man ser liksom, ja, folkedrakter, og at man ser litt kultur på forskjellige måter.